Jeg skal ikke bruke veldig lang tid så sent på dagen her. Jeg skal bare si noe kort om flertallsmerknadene og hvorfor Høyre har konkludert sånn som vi har gjort. I det opprinnelige forslaget så foreslås det å grunnlovsfeste kroner og øre som norsk pengeenhet, med den begrunnelse at en suveren stat skal ha full råderett over penge- og myntenheten. Det kan neppe sies å være særlig provoserende å slå fast at det er hensiktsmessig med kroner og øre som valuta og pengeenhet i Norge, men det betyr ikke nødvendigvis at det er klokt å skrive det inn i Grunnloven med alt det medfører. Vi mener at det ikke er klokt å gjøre det, og vi anbefaler at forslaget ikke bifalles. For det første så er det ikke sånn at full råderett over penge- og myntsystem krever at en spesifiserer pengeenheten i Grunnloven. Jeg ser faktisk ikke den koblingen i det hele tatt. Vi har full råderett også i dag, og vi ville ikke fått større råderett dersom vi hadde bifalt forslaget her i dag. For det andre så er ikke det tradisjon for å grunnlovsfeste pengeenheten i vår europeiske kultursfære. Forslagsstillerne de henviser til USA og deres grunnlovsfesting av dollar som pengeenhet. Men bakgrunnen i USA det var å stille minstekrav til eventuelle nye stater som ønsket å bli tatt opp i unionen, og kan på ingen måte sammenlignes med den situasjonen vi har i Norge. For det tredje så er det sånn at det kan oppstå situasjoner som gjør at det kan være i vår nasjonale interesse å ha den samme fleksibiliteten som vi har i dag. Altså at pengeenheten er hjemlet i sentralbankloven heller enn i Grunnloven. Så tror jeg skal komme eventuelle angrep litt i forkjøpet og si at det betyr selvfølgelig ikke at Høyre ønsker en raskest mulig innføring av euro eller en annen valuta til erstatning for kroner og øre. Det betyr akkurat det vi skriver i merknadene, og det sier nå, nemlig at i en fremtidig eventuell økonomisk krise, så kan den ha dimensjoner og fasetter som vi gjerne ikke kan forutse i dag. Da vil det være en fordel om sentralbanken og regjeringen har flest mulig virkemidler for hånden. Det vil i alle fall ikke være en ulempe. Og med den begrunnelsen så vil jeg som saksordfører anbefale at vi ikke bifaller forslaget. Når det gjelder neste sak om grunnlovfesting av Norges Bank, så har det en annen forhistorie. Det har stått i Grunnloven tidligere. Det er også vanligere at land i vår kultursfære har en grunnlovfesting av sin nasjonale sentralbank, og vi anbefaler at det forslaget bifalles.